Vi skal holde oss I samme landskap. Det finnes kanskje ingen fasit på hvordan man avslører en løgn, men jeg mener fortsatt at jeg såpass god menneskekjenner at jeg kan klare å skille sannhet fra fiksjon. Og det skal vi teste nå I konkurransen. Den må du lenger ut på landet med. Og vår konkurrent her, det deg, Steinar Sagen. Hallo. Velkommen hit. Tusen takk. Du god til å lyve, Steinar? Ikke nevneverdig, faktisk. Jeg ganske dårlig på det, I hvert fall hvis det hvis det noen som står på spill, da jeg ganske dårlig. Og her står det jo absolutt noe på spill. Ja, det skjønner jeg. Vi får se nå hvordan du klarer det. La oss sette I gang. Reglene her altså som følger. I tur og orden så forteller vi en selvopplevd historie som enten sann eller bare oppspinn. Og de som lytter kan da stille kontrollspørsmål før de avgjør om historien som de har blitt fortalt faktisk har skjedd I virkeligheten eller om det reinspikka løgn. Ok, vi starter med deg, Steinar. Ok, da skal jeg ta opp... Jeg har blitt ranet med kniv I Cape Town. Ok, hva slags kniv var det? Det var en ganske liten kniv som ransmannen holdt. Han holdt den, det var ikke sånn, han holdt den, bare viste frem kniven. Det var som det ser som en fruktkniv, litt sånn spissfruktkniv faktisk. Når var dette? Jeg driver ikke og linker ran opp mot årstall. Men Nei, det, men bare det holder det. Det kan... To år siden. Ja, ja, ok. For to år siden cirka. Ja. Hvordan så gjerningsmannen ut? Han var opprinnelig fra Afrika, hvis vi kan si det på den måten. Sør-Afrika? Det var to stykker. Ja. Åja, det kommer nå, ja. I stad sa du at det var én. Hva som skjer her nå? Du bytte forklaringen underveis. Det var bare én kniv. Det var ikke to kniver. To fyrer og én bitteliten kniv? Ja. På en svær mann som du Var du alene? Nei, jeg var sammen med kona. Og det sa du heller ikke om noe. Og hva gjorde du? Ga dere fra dere verdisaker? Ja, absolutt. Absolutt, det ga fra hva alt. Hva ga du fra? Cash som jeg hadde på meg. Ikke bankkort, for det hadde jeg faktisk tenkt. Hvis jeg ble radet, så skal jeg ikke ha på det bankkortet. Men de tok iPhone min. Ja. Okay. Ja. Jeg klar til å stille min diagnose, jeg. Ja. Du? Ja, jeg vil gjerne høre fra deg først. Ja, jeg tror at dette sant. Jeg tror også det sant. Jeg føler at det sant. Ja. Så da sier vi tror det vi tror det sant. Ja, vi tror det sant. Det er sant. Mm. Ja, det sant, ja. Mm. Det en dramatisk opplevelse. Ja. Hva har du gjort med deg? Traumatisk, altså en bitteliten fruktkniv. Det jo, men, som å bli ranet med negleklipper, liksom. Det jo ikke... Ja, men altså, skalpeller heller ikke så store. Nei, men alle blir jo ranet en gang. Ja, det sant. Ok, Håvard. Mm. Skal vi se. Jeg var I avhør I forbindelse med munkrane. Var det det? Munkerane? Hvilket munkeran? Nei, det som var I forbindelse med Nokas, de trodde det var sånn cover-up-ran. Ikke det gamle med Paul Enger, men tror det et annet munkeran. Hvor var det du ble avhørt? Politiet... Hvor? På min daværende arbeidsplass. Så politiet kom til din daværende arbeidsplass? Ja. Ja, ok. Og munkerane snakker du da om tyveriet av skrik? Det det? Ja, det var, jeg husker ikke detaljene rundt ranet. Det var bare I forbindelse med... Så det var du som rana? Ranamunk. Ja, Paul Enger tok for meg. Nei, men, altså, men ble du ikke spurt om noen detaljer rundt dette da? Du må jo vite hvilket ran du var, ettersøkt for, liksom. Ja, det var jo ikke ettersøkt. Jeg var I avhør. Hva de spurt om? Takk. Det verserte rykter I Oslos underverden om at jeg hadde sett noe, eller visste noe om dette ranet, og at jeg var blitt truet til stillhet. Håvard Lilleheie, kjent fra diverse, blant annet United, ansvarlig for... Mm, ok. Var det en mann eller en kvinne som avhørte deg? Mann og kvinne. Ok, helger dere der? Ja. Og en transperson, sier? Ja, en transperson. Jeg klar til å stille diagnose, jeg. Jeg også klar. Jeg synes han på en måte... han virker troverdig, men jeg tror likevel ikke noe på historien. Nei, jeg tror ikke noe på det. Jeg tror det fake. Jeg tror det fake. Det sant. Nei! Nei! Det sant. Wow! Ja. For en mesterløgner du Ja, og... Og for et spennende liv du lever. Ja, for så... Jeg helt enig. Det var veldig bedre enn hans. Fra puppetert til rans mistenkt, ja. Mm. Greit. Mm. På niårsdagen min kjøpte vi to levende høner som vi lagde gryterett av. Men hva lagde gryter? Hva gjorde dere med hønene? Altså, kjøpte dere hønene på niårsdagen din?
Ja. Ja, så ikke dagen før for å lage hønsefrikassé dagen etter, både på bursdagen din. På bursdagen min. På bursdagen. Ja. Nå skal vi feire deg, Jon. Vi går og slakter kjøper to høner og slakter det. Ja. Ja. Men hvem slakta hønene? Vi gjorde det selv. Hvordan da? Hvem, I hagen. Hvem vi? Nei, altså jeg og moren min og kjæresten til moren min og... Vi tok en manskete, kappet hodet av dem. Manskete? Ja. Hvor fikk du manskjeten fra? Nei, det hadde vi. Dere hadde manskjeten. Hvordan så manskjeten ut? Det var et håndtak og så en ganske lang et blad, en knivblad. Hvor var denne manskjeten? Hvor var den blitt anskaffet, vet du det? Nei, det husker jeg ikke. Jeg var bare 9 år gammel. Mm. Jeg var ikke med I manskjeteforretninger. Og... Fikk du traumer av dette etterpå? Overhovedet ikke. Det var jo litt spennende. Fordi at hodene ble jo liggende, de blunket jo med øynene etter at hodet var kappet av. Og kroppen flakset jo rundt uten hodet. Så dette var jo spektakulært. For jeg har hørt om det der at kroppene løper rundt uten hodet, men aldri at hønene blunker etter at hodet blir skilt fra kroppen. Jo da. Ja, de gjør det. De gjør det, blunker hodene, fremdeles. Hodene blunker, og kroppene løper rundt uten hodet. Men, hodeløse høns. Hva gjorde du med dette? Nappet du de? Ledende spørsmål. Ja. ja, ikke det. Men hva... Vi nappet de. Hvorfor? Eller ribbet da, som det heter. Oh, ja. Hvorfor? Ribba høne. Ja, men hvorfor ønsket din mor og hennes kjæreste å gjøre dette sammen med deg? Fordi... Hva var intensjonen? For vi skulle ha noe deilig til middag. For det var jo min bursdag. Ja, men du kan jo kjøpe det I butikken. Hvorfor var dette? Hvorfor ville de utsette deg som 9-åring for dette? Jo, for dette var jo måten man kjøpte det der jeg var på den tiden. Hvor var du? Vi var I Bangladesh. Du var I Bangladesh. Hvorfor det? Hvorfor sa du ikke noe om det I starten? Ja. Hvorfor driver du bare gir oss litt og litt av historien din, hæ? Nei, jeg svarer på spørsmålene jeg får, jeg. Ja, du svarer på spørsmålene du får, men du sier ikke mer enn du må, kompis. Nei, men jeg har ikke sett å samarbeide med snuten mer enn nødvendig. Nei. Hvordan var været? Været var fortreffelig, som alltid I Bangladesh. Men ble du glad av å se disse hønene miste? Ja, jeg hadde lyst på høne. Å, ja? All right. Det ikke noe... Nei, det så rart. For altså, en 9-årings opplevelse av noe sånt vil være på en måte satt større spor, da, mener jeg. Det helt uanfektet av det. Hva sier du da? Vi sier at vi tror det sant. Ja, det helt riktig. Ja da! Mm. Oh. Ja. Steinar. Ja. Ja. Jeg har funnet marihuana I en kommode jeg kjøpte på loppemarked. Hvordan visste du at det var marihuana? Jeg har sett marihuana på TV. Og så det... Hvilken TV har du sett marihuana på? En Samsung 42-tommer. Har du kun sett marihuana på TV, bortsett fra den gangen du fant I kommoden? Nei, det ikke. Nei, jeg har sett marihuana I virkeligheten tidligere også, men ja, jeg aldri tatt på marihuana. Men sjekket du ikke kommoden da du kjøpte den på loppemarked? Nei, det gjorde jeg ikke. Du bare sa at jeg vil ha den kommoden, og så betalte du den. Jeg skulle vaske den, fordi det jo da noen annen som har hatt denne kommoden, så jeg skulle gå gjennom med en klut, og så kjenner jeg at det en sånn A4-konflutt under der, og så går jeg inn I den, og da kjenner jeg en liten pose, og så tar jeg den ut, og så ser jeg at det altså, det kunne vært lav, selvfølgelig, men jeg tror nok det var marihuana. Og hva gjorde du da? Da så jeg på det, hadde det liggende en stund, jeg lurte litt på hva jeg skulle gjøre med det. Du visste ikke hva man gjorde med sånne ting? Jo da, men jeg visste ikke om jeg skulle gjøre det. Så jeg bestemte meg for å ikke gjøre det, og helte det ut I dass, eller toalettet, som man også sier på TV Norge. Hvorfor enten ikke brukte det selv, hvis du liker å gjøre det selv, eller ga det bort til noen som liker å gjøre det? Hvorfor gjorde du ikke det? Fordi da hadde jeg følt meg som en sånn narkodealer, og plutselig så har du det på deg, og det ikke noe, plutselig så begynner folk å ringe og spørre om du har noe. Det har jeg ikke. Nei. Fikk du streifet aldri tanken da å kontakte politiet? Nei, det var såpass lite, så jeg tenkte at jeg gidder ikke å lage noe mer oppstuss rundt dette her. Men jeg har kommet til en konklusjon, jeg. Mm. Ja, jeg også. Ja, hva sier du? Jeg sier det sant. Jeg tror også det sant, det ingen grunn til at dette skal være løgn. Nei. Hva det? Det ikke sant. Hva? Imponerende, eller? Imponerende, Fader Steinar, du for en løgner du Tusen takk. Du god. Hvordan kom du opp med den løgnhistorien der? Jeg måtte finne på noe. Ja. Ja. Vi har en vinner I dette må du lengre ut på landet med, og det Håvard! Takk.